Det er rett og slett en novelle jeg skal lese, og som handler om lesningens mysterium. Han står på pedalene, sykkelbjella skjelver, så får han asfalt under hjulene, og alt blir stille. Farten øker nedover bakkene, han bøyer seg over bukkestyret, jakka slår i vinden. Det er sen september. I Volland står ospene uten løv. Pyttekjønn ligger blank som et svart glasskår under kveldshimmelen. Utover sletta synker farten. Like før Stubekken bremser han og svinger inn på grusveien foran det kremgule huset. Det ligger epler strødd i gresset under treet. Flere er brune, mens andre virker friske og røde. Trosten har hakket i dem. Ved enden av uthuset står de fire bikubene til Arthur. Klesvasken henger fremdeles på snora. Det lukter rent i den kjølige kvelden. Han presser inn knappen på ringklokka og kjenner hvor kald han er på ørene. Han må vente lenge før skrittene nærmer seg innenfor. Nøkkelen vris rundt og døra går opp. «Å, er det deg?» sier Johanna. «Ja», sier han, «det er jo mandag. Som dagene flyr. Jeg har posen stående på loftet. Bare vent, så skal du få den med deg.» Han venter på trappa mens Johanna forsvinner opp på loftet. Han ser beina hennes gjennom sprinklen i rekkverket. Han hører at hun åpner ei dør der oppe, at hun går inn og lukker den. Han lener hodet bakover og stirrer opp i lyset fra utlampa. Det kretser en møll omkring inn i lampekuppelen. Skyggen blir mangedoblet og flekker nedover jakka hans. Han hører at de snakker sammen der oppe, Arthur og Johanna. Han tar et skritt nærmere døråpningen, akkurat sånn at han kjenner lukten i yttergangen. Det står en glassbolle med epler på kommoden under speilet. Det lukter, men det lukter ikke epler der inne. Det står sko under hattehyllen. Det henger klær på kleshengerne. Gammeldagse kåper med store lommer og tynne belter. Dressjakker med tynnslitte albuer, kofter og en gammel uniform. Men det lukter ikke klær heller. Det lukter honning. Stemmen til Arthur er mørk og langsom. Gulvet knirker under Johanna når hun nærmer seg døra. Han hører at hun legger hånda på dørhåndtaket der oppe. Han vet at Arthur ligger i senga. Han har sett nattlampa gløde gjennom gardinene som en fjern planet når han sykler forbi. «Du får låne noe nytt til Arthur», sier Johanna når hun kommer ned igjen. «Du får finne noe han ikke har lest.» Hun har fått litt rød farge i kinnene. Han nikker, tar imot posen og henger den på sykkelstyret. «Jeg skal prøve», sier han. Sykkelen vingler, posen med bøker slår mot kneet. Han svinger ut på riksveien og snur seg. Johanna står i vinduet og ser etter ham. Han setter sykkelen foran det store vinduet lengst mot vest, der det henger en pappfigur av Emil i Lønneberget, og danser så vidt i varmen fra panelovnen. Så legger han hele kroppstyngden mot døra og går inn. Han setter posen med Arthurs bøker på skranken, og Karin kommer ut fra det vesle kontoret sitt. «Jeg skal levere bøker for Arthur», sier han, «og så skal jeg ha noen nye, noe han ikke har lest.» «Det blir ikke lett», ler Karin. «Jeg tror han har lest alt.» Han sitter i den vesle sofagruppen ved vinduet mens Karin går langs hyllen og plukker ut bøker. Det lukter ikke bøker på biblioteket. Det er en annen lukt. Han vet ikke hva det er. Noen ganger kommer det folk, som regel de samme ansiktene. Han kjenner dem igjen, men vet ikke hva de heter. Av og til stryker en bil forbi ute på veien. Han blar litt i Guinness rekordbok og studerer bilder av Max Beck, mannen som har latt seg dekke 160 000 svermende bier. Max Beck står i en frakk av bier. Det ser godt og varmt ut. Han holder armene litt ut fra kroppen. Ansiktet er delvis skjult. Det er vanskelig å si om han ler eller gråter. Til slutt har Karin funnet en liten bokstabel som hun tar med seg tilbake til skranken. «Håper det er noe her som han ikke har lest», sier hun. Det er gamle bøker med skinnrygger. På innsiden av permen er det et lite bilde av en stridsmann som går innover i mørket med en fakkel i den ene hånda og et løftet sverd i den andre. Kanskje han er på vei innover i en skog. Kanskje et hus der alt er mørkt og han vet at noen skjuler seg bak dørene. Karin stempler på den bakerste permen, legger de små brune lappene foran seg og ser opp. «Husker du lånenummeret til Arthur?»
352, svarer han. Ja visst, tenk, jeg hadde glemt det. Det er helt mørkt når han kommer ut til sykkelen. Han fikler litt med å få hengt posen ordentlig på styret, så er han klar og vingler utover sletta. Han krysser brua over Finnsåna. Det er så mørkt at det renner vann er usynlig. Av og til svever den aure ned i det klare vannet. Noen ganger har han lagt sykkelen varsomt fra seg i veigrøfta og listet seg ned til vannkanten, og da har han sett de forunderlige tegningene over fiskeryggen, som ligner gamle kart fra en tid da man ikke visste hvordan jorda så ut. Han tenker på auren nå også. Han tenker at den blir skremt og piler som et lyn oppover bekken i stummende mørke. Han glir forbi huset til Åsta, deretter stubrokka på venstre side, der stillaset ikke lenger er synlig. Et stykke forbi avkjørselen til Finnsådal står den eneste lyktestolpen på hele strekningen. Han glir inn i lyset, og skyggen av sykkelen seiler over asfalten, raskt som en svingende sabel. Klesvasken er tatt inn fra snora. Likevel lukter mørket rent og nyvasket der han står på trappa og presser inn ringklokka. Han hører det kime et sted i huset. Johanna åpner nesten med det samme. Hun må ha sittet på kjøkkenet og ventet på ham. Der kom du jo, sier hun. Og bøker har du funnet i dag også. Han blir med inn og setter posen med bøkene på kjøkkenbordet. Den er i ferd med å velte. Han setter den til rette, støtter dem opp, mens Johanna går inn i stua. Hun åpner skatollet der inne og kommer tilbake med pengepungen. Se her, sier hun og rekker ham noen mynter. Tusen takk. Nå blir Arthur glad. Ja, svarer han. Det blir en lang stillhet. Han ser bort på kjøkkenbordet, der det bare er to stoler. Kjøkkenbenken er ryddet. Det er våte spor etter kluten, men det lukter fremdeles middag. Han hører at fjernsynet står på i stua. Har dere hatt fisk, spør han. Johanna ler. Kjenner du det? Han nikker. Hvor er biene når det er høst, spør han. I kubene, svarer Johanna. Og når snøen kommer? I kubene da også, ser Johanna og ler igjen. Er det plass til alle sammen? Johanna ler enda mer. Synes du det ser trangt ut? Kanskje litt, svarer han. Johanna ser lenge på ham og smiler. Ønsker du deg fremdeles en ny sykkel, spør hun. Ja, svarer han. Eller speedometer. Hun ler igjen, høyt og fritt, slik hun må ha ledd for lenge siden, da hun var ung, og ungene hennes var småbarn og sprang ut i hagen mellom bikubene til Arthur. Du skal ha så hjertens takk, sier Johanna, og følger ham til døra. Neste mandag blåser det fra vest. Han har vinden i ryggen, han suser gjennom svingen i vollen. Han er litt senere enn vanlig. Det er ingen klesvask på snora, det er mørkere. I det han presser inn ringklokka, blåser sykkelen over ende bak ham. Det synger i sykkelbjella, bakhjulet snurrer. Han ringer enda en gang på døra. Det kimer et sted inne i huset, men ingen kommer for å åpne. Han går bort til sykkelen, styret har vridd seg. Bakhjulet stanser og snurrer langsomt motsatt vei. Han står med framhjulet mellom knærne for rettet det opp, mens han ser mot vinduet. Det er lys der inne. Det er lys i stua også, men Johanna kommer ikke og åpner. Jeg skal låne nye bøker til Arthur, sier han. Han står ved skranken, og Karin ser på ham. Har du med de gamle? Han rister på hodet. Det var ingen som åpnet. Jeg tar dem med neste gang. Han går mellom bokhyllene mens Karin leter etter nye bøker til Arthur. Ute blåser det så kraftig at vinden presser døra så vidt opp, og det uler gjennom dørsprekken. Det er en langtrukken tone som fyller hele rommet. Plutselig vet han hva det lukter der inne. Det lukter mennesker. Jeg tror jeg fant noe denne gangen også, sier Karin og smiler. Tusen takk, sier han. Han står ved skranken som han pleier mens Karin stempler bøkene. Uler det alltid sånn når det blåser, spør han plutselig. Nei, bare når det står fra vest, sier Karin. Da blåser døra opp. Det blir en lang pause. Er Arthur veldig syk, sier han. Ja, sier hun. Ellers hadde han nok kommet hit og lånt bøkene selv. Tror du ikke? Jo, sa han. Karin stempler ferdig. Så skriver hun lånenummeret på de brune lappene. Gjorde han det før? Hva da? Før? Kom han hit selv da? Ja, sier Karin. Da gikk han. Eller han tok sykkelen. Akkurat som deg. Det er kraftig motvind over sletta.
Posen pendler og slår mot hjulet. Da han nærmer seg huset, får han øye på Johanna inne i stua. Hun står midt på gulvet under taklampa, som om hun har glemt hvor hun er. Som om det er helt mørkt omkring henne, og hun ikke vet hvor hun skal gå. Han har sett noen stå på akkurat den måten. Det tar noen sekunder hvor han vet, før han vet hvor. Det er Max Beck, dekket av 160 000 bier. Han som ler eller gråter. Eller kanskje gjør han ingen av delene. Kanskje er han stiv av skrekk. Denne gangen setter han sykkelen opp etter husveggen, så den ikke skal velte. Så ringer han på. Jeg har vært og lånt nye bøker til Arthur, sier han når hun åpner. Johanna sier ingenting. Hun bare ser på ham. Det er mandag, sier han. Jeg har lånt nye bøker. Johanna har fremdeles ikke sagt et ord. Bollene med eplene står ikke lenger i kommoden i gangen, men alle klærne er der. Nesten alt er som før. Kom inn, sier hun til slutt. Han blir stående på kjøkkenet, setter posen med bøkene på kjøkkenbord mens Johanna går inn i stua, åpner skatollet slik hun pleier. Jeg var her i stad. Jeg ringte på flere ganger, men det var ingen som åpnet. Jeg har ikke hørt noe som helst, sier Johanna. Det lukter ikke middag på kjøkkenet. Det lukter ikke honning. Det lukter rent. Krana drypper. Kluten over krana drypper også. Den er ikke vridd opp. Det lukter som når klesvask enda henger ute, selv om sola har gått ned. Johanna roter i pengepungen og gir ham en seddel. Se her, sier hun. 100 kroner. Så får du ta med deg bøkene også, sier hun. Men skal ikke Arthur ha dem? Bare ta dem med deg, du. Men Karin sa at han ikke har lest dem. Hun vet det, hun. Johanna åpner døra til yttergangen der alle klærne henger. Frakken til Arthur, hatten hans og støvlene som er lappet med sykkellapp. Ute på trappa stryker hun ham fort over kinnet og gir ham enda en pose. Du får ta med deg de andre bøkene også, sier hun. Og så må du ha så hjertens takk. Han går ned trappa med posen i hendene. Bikubene til Arthur er hvite som sukkerbiter mot låveveggen. Da han snur seg, står Johanna i døra og ser etter ham. Da han kommer hjem, går han rett inn på rommet sitt, tenner skrivebordslampa og setter posen med bøker under lyset. Han blir sittende lenge og ser på dem. Så tenner han nattlampa over senga. Han tar den ene posen med seg og tømmer bøkene utover dyna. De er iskalde etter sykkelturen hjem. Han tar en av bøkene i fanget, kjenner vekten av dem. Fingrene hans setter små avtrykk som skrumper inn og forsvinner. Så kler han av seg og kryper under dyna. Han ligger lenge og stirrer i taket. Han tenker på Arthurs nattlampe som gløder gjennom gardinet som en fjern klode. Han tenker på auren som svever i vannet med det gamle kartet over ryggen. Så åpner han boka. Det knirker svagt i permene. Han lukter inn mellom sidene. Det lukter honning eller mennesker eller kanskje epler. Han er ikke sikker. Han ser stridsmannen som går med sverdet hevet og fakkelen som viser vei innover i mørket. Takk for meg.